Hei, du kan livestreame direkte på YouTube, rett fra telefonen din. Wait a minute. There's always a catch. Yappers. Du må ha 50 abonnenter, ha en verifisert YouTube-kanal I'm a real boy. og være over 13 år. Og dette er av sikkerhetsmessige årsaker, og et eller annet som YouTube driver og surrer med da, som ikke. Det første du gjør er å gå inn i YouTube-appen på telefonen din. Så finner du det lille plusstegnet, klikker på det, finner der det står direkte, og trykker neste. Da får du opp denne, og da kan du velge hva streamen din skal hete. Og her så blir det frokostlive med Tante Pose. Her kan vi se at tilgangen er offentlig, at den ikke er laget for barn. Her går det også an å streame sammen med andre. Litt beskrivelse, akkurat som vanlig YouTube-video. Hvor den er spilt inn hvis du gidder det, om du skal ta skjermopptak, sende senere, og avanserte innstillinger. Og vi skal se på de avanserte innstillingene først. Her er de avanserte innstillingene, og der kan du tillate chat, tillate reaksjoner. Hvis du har monetiset kanalen din, så kan du også sette på inntektsgenerering på denne her. Og kan også varsle om det er betalt promotering. Vi skal planlegge at denne streamen skal gå live søndag 7. juli. Da finner vi frem det kalenderiatet. Da er vi klare til å livestreame. Du kan også velge thumbnail. Så hvis du klikker på denne her, så går den inn i galleriet på telefonen din. Og hvis du da har laget en thumbnail fra før, så kan du finne den der. Eller så lager YouTube en for deg. Og her har vi laget en. Og sånn blir den av senest. Og da er streamen din klar. Da har du lært hvordan du kan livestreame direkte fra mobiltelefonen din. Og hvis du synes dette var nyttig, abonner til Tante Pose, gi det en liten like, og skriv litt i kommentarfeltet vel. Snakkes!